Og da, mine damer og herrer, vi i gang med disse juniorførerne våre. Startet Trond Høst på vei inn på sin posisjon. Og vi har både brand- og redningsmannskaper overalt der hvor den skal være. Og da skal vi få Tor Øyvind Enger Østgaard, rookie 2012, kjører en NC Racing i Anderson-Brinson-Kvetten. I venstre lane, flake-lakert sådan, rimelig jordete og tøft skal det være. Det er sånne, det er sånne kommende stjerner, du skal krøke stille. Siri Johansen i sin Tank Tools sponsorede junior dragster. I går så de i timen hele gjengen. Jeg vet ikke om det var regnvær eller om det var noe spennende på TV, men i dag svinger det ut på her. Vi har Marius Modal Hellem, som tidligere nevnt jo Hellem-familien stack fit av denne drag racing bandelen. Og både mor, far og to sønner jo oppe her. Han litt av slitlinger på øra, i 2013 var forrige her. Spørren Brinson Stratton, etanol 99, og også runner-up fra Brummendal 2013. Han møter her Tina Brun Olsen fra Heldal.
som vant Spring og Summer Nap. Bilen til Tina Pro Olsen I høyre bane altså til salg, så hun har klart å kjøre seg til en andreplass sammenlagt så langt I NM, og skal kjøre en ny bil neste år. Denne går da til Marius Modal-Helle med reaksjonstiden 07.75. Da kjørte du bedre I går, Marius, det jeg rimelig sikker på. Vi får I hvert fall Petter Stigersand. Nei, Marius kjørte ikke bedre I går, faktisk. Nå vet jeg. Petter Stigersand, rookie 2013, 01 Dragster, Rickson Stratton motor, møter Mats Arntzen Vanvik I en RPC Bullitt 08. Han var altså første gang på drag racing da han var 5 uker gammel. Og det ser vi at denne sporten har jo en tendens til å generere, eller lure ungdommen ut I ulykka, når de kommer som spedbarn. Så antagelig så kommer vi til å se sportsvogner med foreldre som dytter med logo hver gang. Og vi av gårde, og ja, Petter Stigersand har reaksjonen til på 07.14, mens Mats Arntzen Vanvik på 08.85. Det verdens. Vanvik kjørte kjappere I går på 08.27, mens da Stigersand trappet ut av litt av meg her. Da. Vi får Bent Arild Strøm, debutant 2013. Stigersand kjørte 05.96. Ja, da kjørte han bedre I går. Bent Arild Strøm I venstre lane mot Maja Utjan, den andre av de store Utjan-søstrene. De gjorde jo en kjempejobb her på TV for ikke lenge siden, med å representere norsk drag racing, motorsport, norsk ungdom og sine sponsorer. Det Utjan-søstrene som her under Sunnyvale Drag Challenge 3. til 5. august. Og her kjører Maja Utjan helt klart best. Med tider på 05.28. Og Bent Arild da på 08.99 på reaksjonstida. Og sluttiden henholdsvis 8.23 på Bent Arild og 7.93 på Maja Utjan. Vi får Madeleine Andersen I venstre lane som her møter Sebastian Gleson Myklebust. Madeleine Andersen tok da lisensen I 2012 I september, og Sebastian da I den situasjonen at han har nedsatt funksjonsevne, men han har ingen nedsatt bilinteresse. Så han kjører drag racing til tross for at han har et handicap. Og sånt har jeg vanvittig respekt for, da blir jeg litt glad om hjerterota var minne med. Og jeg synes også at det ålreit at det blir lagt til rette for det.